Hei! Jeg heter for Silja Berg-Kårstad, og jeg jobber som førsteamanuensis ved RKBU Midt-Norge. I tillegg så jobber jeg som psykologspesialist på BUP på barneklinikken I Trondheim. Dette webinaret det et webinar som krydret av erfaringene mine fra å jobbe som barnepsykolog I 14 år, I tillegg til forskning og kunnskap fra andre kloke folk som jeg har befattet meg med I min reise som barnepsykolog. Det foredraget her det relevant for dere som hjelpere til barn I ulike settinger som får somatiske utfordringer. Det primært rettet mot småbarnsforeldre sin hverdag med syke barn, men det også relevant for dere som jobber med større barn. Det kan være relevant også for du som pårørende. Kanskje du en tante, onkel, bestemor, bonusmamma til et barn som har somatiske utfordringer. Så foredraget krydret med litt forskjellig, med utgangspunkt I to modeller som jeg vil fortelle dere litt mer om nå etter hvert. Det jeg håper for dette foredraget, det at det noen ting av det jeg forteller om som du vet fra før, og som du kjenner at det her faktisk noe som jeg allerede gjør, og som veldig bra at jeg gjør. Så kan det være at det noe jeg forteller om som du tenker, det her var kanskje litt nyttig, det her kanskje noen ting som jeg kan bli bedre på. Og så kan det også være at noen av dere blir truffet litt I hjertet deres, I tankene deres, fordi at jeg beskriver noen opplevelser som kan være veldig gjenkjennbart for det som dere står I nå, og det som dere har stått I fra før. Jeg har valgt å kalle dette webinaret for små barn med somatiske diagnoser, et familieperspektiv. Som jeg sa innledningsvis, så vil dette webinaret ta for seg noen modeller. Og til å begynne med, så det den biopsykosociale modellen. Og I beskrivelsene som jeg her vil fortelle dere litt om, så jeg inspirert av forskjellige personer. Jeg har blant annet når jeg var nyutdannet psykolog på barneklinikken, så leste jeg den boka av Jesper Juhl som heter «Familier». Med kronisk syke barn. Og så har jeg også hørt og sett foredrag med en overlege som heter Trond Diseth, som jobber på BUP-en på Rikshospitalet. Og jeg sansen for inndelingen han har knyttet opp mot barn I den biopsykosociale modellen. Så da begynner vi med sykdomsperspektivet. Det jo noen barn som får vansker eller konkrete diagnoser som ikke varer livet ut, som det noen ting man kan gjøre noe med, som man har medisiner for, og som man vet barnet kanskje vil bli helt frisk igjen. Andre kan få kroniske sykdommer. Noen kan få vite at barnet fungerer greit nå, men etter hvert så vil barnet begynne å få vansker. Det kan også være barn som får diagnoser som tilsier at de ikke kommer til å leve et langt liv. Det med sykdommer I dette perspektivet handler om at når man får utfordringer somatisk, så får man kanskje et navn på det det handler om. Man får kanskje prognoser, man får vite hva behandlingen handler om. Og man inne I ulike faser av kanskje man må utredes eller sjekke ut forskjellige ting. Og det også da ulikt på hvordan man får vite, hvor fort man får vite. En del må jo bruke lang tid, være med på mye utredninger, mens en del får kanskje et svar over natta I løpet av noen timer og sekunder. Det jo sånn at det å få vite at barnet sitt har en diagnose, det kan jo være for eksempel et barn som har astma, diabetes, finner en kompleks hjertefeil,
Vi har også barn som blir født for tidlig. Vi har ulike typer utfordringer som barn kan ha. Og da vet vi jo det at en del av begynner for eksempel å google ting. Det kan jo både dere som fagfolk gjøre, og også foreldre og familie. Og noen ganger så er jo det ganske strevsomt det som man da finner. Så vi pleier ofte å si på sykehuset at det er lurt å få fakta fra dem som er behandlet, dem som følger opp, sånn at man ikke leser for mye eller ser for mye i media på ting som kanskje gjør at det blir enda tyngre å være i den fasen. Jeg har også lært i løpet av mine år som terapeut at det er ikke bestandig alvorlighetsgraden på diagnosen til barnet som forteller oss noe om hvordan reaksjonen til ungen blir, eller reaksjonen til foreldrene eller dem rundt. Det handler mye om hva ungene har med seg fra før, handler mye om foreldrene sin væremåte. Kanskje har foreldre fra før og vært mye på sykehus når de var små. Kanskje de hadde opplevelser knyttet til sykehus. Kanskje har de sykehusangst også. Som kan gjøre at noen kan få en veldig sterk reaksjon på en diagnose som noen kanskje tenker på som det her kan vi gjøre noe med, det her vil ikke ha noen store utfordringer for barnet eller familien. Og så kan det også være noen som reagerer lite. Det kan være noen som trenger tid på å forstå og ikke helt skjønne hva det her innebærer. Det kan være det at noen reagerer veldig mye på innsida, men at vi ser ikke på utsida. Og her også erfarer jeg med at det kan være at vi må gjenta ting mange ganger, fordi at, som en del foreldre har sagt til meg, at rullegardina gikk ned. Når legen sa kreft, så hørte jeg egentlig ikke noe mer hva som ble sagt, for da bare ble det helt svart. Da bare gikk jeg... Det ble helt uvirkelig, og jeg var på en måte til stede, men egentlig ikke. Så det her er et foredrag om små barn, og ofte i de situasjonene, sant, så er jo kanskje ungene også så små at de ikke tar del i å få vite om hva som feiler dem, men når de etter hvert som de blir større og skjønner mer, så er vi jo også nå mye mer opptatt av at unger skal forstå og få en forklaring og en beskrivelse av alt det de skal være med på. Og da er vi over på det neste perspektivet som man kan kalle utviklingsperspektivet. Det er perspektivet som handler litt mer om det psykologiske. Og da handler det om hvordan ungen fungerer, sant? Hvordan barnet oppfatter ting, forstår ting, hvordan barnet mestrer den situasjonen den har kommet i. Og det er jo mye avhengig av alderen til ungen, ikke sant? Jeg jobber jo med barn helt ned i 400-500 gram. Og da handler det jo mye om kunnskapen om hva er det et så lite barn får med seg av lyder og bevegelser og av smerte som barnet blir utsatt for. Og husk på gamle dager så trodde man jo ikke at barna kjente smerte på samme måte som det vi vet i dag. Og barn var jo også alene på sykehus, så de kunne være alene over lengre tid. Så det å være sammen med foreldrene sine, som er den tryggeste for barnet, var ikke en selvfølge. Så vi har jo kommet veldig langt nå i forhold til at vi har mye mer kunnskap som er bygger veldig på det psykologiske og det ungene trenger for å være mest mulig i det de er i, sånn at de også skal føle seg trygge. Og det handler jo om at trygge foreldre også påvirker ungene sine. Sant? At hvis vi klarer å trygge foreldrene, så påvirker det barna. Det er jo sånn at min jobb som barnepsykolog er jo også i en fase der barn blir utredet, barn blir en del av, man får behandling, så er det å ha fokus på det som er friskt, det normale ved barnet. For vi kan nok på et sykehus bli mye opptatt av hvor mye spiser barnet, hvor mye bæsjer barnet, temperatur, kvalme, altså det kan være mye sånne ting som man på en måte
kan spørre om og ber foreldrene om å følge med på. Og så det også et helt barn. Det et barn som på andre områder kanskje utvikler seg normalt, eller at det små utviklingstrinn som kanskje for det barnet noe å glede seg over, noe som foreldrene nå trenger å bli gjort oppmerksom på. Så jeg tenker jobben min ofte også å ha fokus på det, og også viktig å minne på oss som hjelper rundt, sant, helsesykepleier, de som jobber i barnehagen, at jeg tror det godt for foreldre og barn å også ha fokus på mestring og andre ting enn den sykdommen. For man kan jo tenke at det det foreldrene vil snakke om, eller det det man vil ha fokus på, men en del vil også ha pause fra det, og høre om gode historier, eller ja, fremgang som man har sett ved ungen sin, som har så mye å si i forhold til det å skape håp. Og selv om man vet at et barn kanskje har forkortet levetid, så det fortsatt viktig å gi barnet livskvalitet utifra det forutsetninga det barnet har, og ikke minst gi foreldre gode opplevelser sammen med barna sine. Det som så bra nå at vi har fått mye mer kunnskap om, som jeg sa innledningsvis, om hva barn forstår, hva barn ikke forstår. Så vi som jobber med barn må jo kun litt sånn utviklingspsykologiske milepæler, at vi vet litt hva som typisk for unger i ulike alder kan forstå og ikke forstå. Og nå har vi også heldigvis fått enda mer fokus på det psykologiske opplevelsen av barn, og for eksempel være på sykehus, eller være i en setting der man blir utsatt for eksempel blodprøver, eller man skal bli lagt i narkose og sånne ting, der vi nå veldig opptatt av å ha med barnet på lag. Så dere ser på denne sliden her, så har vi bildet av en gusse. Vi har jo fått oss en maskott på Sankt Olav. Han har jo noen søsken på andre sykehus som har vært aktiv i lengre tid enn en gusse. Men det å ha sånne redskaper som på barnets nivå, som vi kan bruke for å vise barnet hva barnet skal være med på, for å forberede ungene på en mye bedre måte enn det vi kanskje gjorde før, og også bearbeide det ungene har vært med på i etterkant. Og det også vært fokus på flere sykehus, og blant annet på Rikshospitalet, så jeg skrev en del artikler av en som heter Maren, som har utviklet et stoppskilt for barn. Og det handler også om at barn trenger å føle en viss form for kontroll, og at vi tilpasser det vi skal gjøre til at ungen føler at den med på lag, og det at noen ganger så kan det være at vi ikke skal gjøre en prosedyre. Det ikke livsnødvendig at vi gjør det i dag, for vi kanskje har en unge som ikke klar for det, kanskje ikke ungen forberedt godt nok på det. Og det noe å ha mestring både som barn og foreldre, at noen ganger så utsetter vi det, eller venter vi, eller vi begynner litt på nytt og gjør det på en litt annen måte. For veldig mye av det her handler også om hvordan vi hjelper i samspill med både foreldre og barn. Det handler mye om hvilke ord vi bruker, hvor god tid vi har, hvor tempoet vi bruker, ordene vi bruker. Og alt det her også knyttet opp mot, kan du si, det utviklingspsykologiske perspektivet på at det skal være barnevennlig, og det skal være noe som ungene skal kunne forstå og etterpå, når de har vært del av det. Jeg bruker å si det at det jo barn som er mye på sykehus, det barn som har hatt starten på livet sitt på sykehus, og da vi ofte opptatt av det å skape en litt sånn narrativ for det her barnet. Det vil si at vi lager en litt historie sammen med barnet. Enten så det foreldre som kan gjøre det, man kan gjøre det i barnehagen, vi kan gjøre det vi som med fra hjelpeapparatet BUP. Det at noen ganger tegner vi opp hva ungen har vært med på, vi lager en litt sånn livslinje. Og jeg vet at veldig mange unger kan synes at det godt å få vite om hvordan livet har vært, vanskelige tider. Så min erfaring er at det kan være en litt sånn bearbeidelse også på at når barnet blir så stort at den vil ha utbytte av en sånn narrativ, en sånn historie. Jeg vet jo at mange foreldre synes at det tøft
og ta fram bilder, ta fram videoer fra vanskelige tider, men en del bruker det også litt sånn terapeutisk etterkant på å se hva man egentlig har vært med på. Og vi er jo nå veldig opptatt av at ungene også skal få vite mest mulig, men selvfølgelig tilpasset den alderen som de er i. Så har vi det siste modellen i den biopsykosociale perspektivet. Da er det familieperspektivet, og det er jo utrolig viktig. Man kan jo tenke at alle de her perspektivene går jo inn i hverandre, og vi vet jo nå at når en i en familie blir rammet, så rammer det hele familien, og også systemet rundt. Så det er jo ikke bare kjernefamilien, men det kan være dem som kjenner familien, barnehagen, helsesykepleier, skolen til søskenene. Så det her er på en måte et tema som er viktig for veldig mange. Min erfaring og forskning på det her viser jo at de aller fleste foreldrene vil og forstår at det her må man ha med barnet på lag med. Jeg pleier å si det at gjennom de årene jeg jobbet på barneklinikken, så er det så utrolig å se på foreldre som bare reiser seg, som har grått i det ene øyeblikket, fått verdens verste beskjed, men så på et eller annet vis så klarer man liksom å være der for ungene sine. Eller så kan det være at man bytter litt på, det kan jo være at en kollapser, en ikke klarer det helt, men kanskje den andre foreldren, eller den bestemor, en tante, kommer og trør det, for at man skal klare å reise opp igjen. Så det er ikke noe tvil om at det største heltene her er jo familien og ungen selv. Vi vet fra forskning at det kan bli utfordringer i familien, det kan bli utfordringer i samspillet mellom ungene, med søsken, det kan bli vanskelig i parforholdet, særlig for dem som over lengre tid kanskje må bo på sykehus, må være på et rom, kanskje ikke får det samme privatlivet, må ta ganske mange avgjørelser, og må samarbeide kanskje under ganske stressende situasjoner. Men vi vet også at folk har sagt at det også kan være en stor styrke, at man har god kommunikasjon fra før, at man er trygg på hvordan den ene reagerer på ting, så man vet litt når man skal gi hverandre pauser. Så det er mange også som har sagt at de har hatt med seg det som en buffer inn i en sånn situasjon. Det kan jo være at man har med seg strev fra før. Jeg sa jo litt om det tidligere, det med man kan ha opplevd ting. Det kan jo være noen som har psykisk angst, sant, som strever med å se blodsprøyter og sånne ting. Det kan være noen som har psykiske vansker av ulike slag, har med seg opplevelser fra egen barndom eller familie som gjør dette ekstra tungt. De sier jo det, både i forskningen og min erfaring selv, også, at det viktigste er nok hvordan bearbeidelse man har, at man kan ha opplevd mye før, men det er liksom hvor mye det kommer i forgrunnen når man opplever det her. Og det er jo ikke bestandig at man reagerer, sånn som jeg sa, det kan jo være at man noen hele tiden klarer å finne positive ting, finne håpet, i alt som skjer, og noen er i krisa kortere tid enn andre, mens noen kan være lengre tid inn i krisa. Så min erfaring er at det ikke er noe fasitsvar på dette her. Det viktigste er jo at vi godtar å ete stede og anerkjenne alle mulige reaksjoner som kommer. I de her situasjonene så er det jo også litt viktig at vi ikke definerer alt som en å være i krise, at vi som hjelpere også ikke bidrar til å sykeliggjøre eller å på en måte ha bare det her som et fokus, og det henger jo litt sammen med det som jeg sa, det med at man også skal ha litt av normaliteten, at foreldre også trenger pustepauser til å også få høre om andre ting. Og det er jo også utrolig viktig det at
når ting skjer, så kan ting skje fort. Så det kan være søsken, og det kan være små søsken, som over natta har blitt avskilt fra omsorgsgiverne sine. Som kanskje har blitt ivaretatt av besteforeldre, tante, onkler, en nabo. Og vi vet jo det, at for søsken er det også sårbart. Fordi at ofte er det jo den som blir syk, eller opplever ting som er sammen med omsorgspersonene, og ofte er det søskenene som for en periode kanskje ikke er sammen med mamma og pappa. Og det vet jeg for mange foreldre er så tøft at de må dele seg imellom, at de kan være liksom bekymret for den som er hjem, som får en annen hverdag kanskje. Man prøver, og vi er veldig opptatt av at søsken skal, hvis det er mulig, få være litt i miljøet sitt, få være i hverdagen, gå i barnehage, gå på skole. Men det er ikke bestandig det gjennomførbart heller, avhengig av hvor man bor og hvor mye ressurser man har til å hjelpe seg. Så noen søsken kan jo reagere med at de tar seg skikkelig sammen, blir litt sånn verslevoksen, får en opplevelse av at de skal i hvert fall ikke være en byrde for at de ser at familien rundt strever på grunn av at et søsken har blitt syk. Men så er det også søsken som kan få utfordringer. Vi kan jo ha barn som kan gå ned i funksjon. Vi kan ha søsken som kanskje vil sove i samme seng, vil ha smukken, begynne å tisse på seg, begynne å snakke litt barnslig. Dette kan komme i ulike perioder. Det er ikke sikkert at dette kommer en gang, men det kan jo være at det blir en slitasje over tid, at dette blir langvarig. Så jeg bruker å si det at det er så utrolig viktig at man da går til det nivået der barnet fungerer. Selv om man kanskje har sluttet med smukken, eller man har jobbet hardt for å komme over i en ny fase med det her barnet, så er det også viktig at barnet får trygghet og omsorg, og at det kan hende at man da gjør noen unntak for en periode for at det barnet skal bli møtt på det utviklingsnivået som det utviser liksom, behovene sine der og da. Selv om det kan føles litt rart ut. Vi vet jo, og jeg har vært veldig opptatt av det i jobben min, at ofte så blir det omsorgspersonene for søsken som kanskje ikke er vant med å være det på heltid. Ofte så får besteforeldre bli kastet inn i det, og kanskje sitter med veldig mye spørsmål fra søsken, og ikke blir sånn helt vet hva de skal si. Og da er det veldig viktig at de har noen å spørre, og som kan støtte dem, at de som jobber i barnehage, helsesykepleie, også er oppmerksom på dem som er igjen hjem, og at de også får bistand på det som de står i. For det er også mange besteforeldre som i den fasen der skal være stor og sterk for sine barnebarn, men husk også at de har sitt barn som også har det tungt. De er mamma, pappa, stemor til sitt barn. Og det kan være smertefullt å se sitt eget barn ha det så vondt og være så redd eller være så usikker på veien videre for sitt barn. Så det å ha det perspektivet og det å også gi et tilbud til dem eller spørre hvordan går det med dem? Trenger de hjelp med noe? Skal man være ekstra på tilbudssiden med kjøring, henting, være med å planlegge bursdager, sånne praktiske ting. Sant? Det kan jo være god siden som man har hatt unger også, sant? Man har blitt voksen, man lever et annet liv. Så det er viktig å huske på dem oppi alt det her. Så er det litt det som jeg har vært litt opptatt av, at for en familie som har et barn som har vært syk, kanskje særlig den som har vært syk over lengre tid, og man tenker at nå er det en rolig periode i behandlingen, eller barnet har blitt bedre, eller kanskje barnet har blitt frisk, så tror jeg vi rundt ofte blir veldig opptatt av å heie frem det, og vi blir veldig sånn letta, og vi blir veldig sånn, nå må du være så takknemlig, og nå er det liksom, nå er det over. Og så er det for dem som har vært i det over så lang tid, så kan det hende for en del at det er da de får reaksjonene. Det kan hende at de har stått oppreist så lenge og vært så sterk, og så kan det komme en smell på at nå kjenner jeg etter hva det er jeg har vært med på. Nå
tørre å senke skuldrene mine, og da det mye som kan komme både i kropp og sjel. Og den henger sammen. Følelsene våre, det vi opplever, det vi tenker, det vi føler, hvordan vi har det i kroppen vår. Så bare viktig å vite for dere som er hjelpere, dere som er pårørende, at det kan ta tid. Og det ikke sikkert at de kjenner på den samme lettelsen. Og det kan gå til at de gruer seg til nye undersøkelser, for ofte så følges jo barn opp etterpå hvis de har vært syk, for å se om det går bra videre, om de trenger noen nye medisiner. Eller for eksempel barn med kreft, om de får tilbakefall. Så vit at selv om man rundt kan trekke et lettelsessukk, så er det ikke sikkert at det er sånn på innsida i tankene og følelsene til familien. Kanskje heller ikke til søsken eller besteforeldre. Sånn at det å hva er liksom tida for at man tenker at nå kan man liksom puste lettet ut? Jeg tenker at for noen så er det her et sår for resten av livet. Og kanskje særlig for dem som har barn med kroniske sykdommer som skal leve med det her for resten av livet. At det her er ikke noe som går over. Det her er noe som vår familie kan bli påvirket av for alltid. Så det er jo også foreldre som får barn som blir veldig, veldig handikappet, og som trenger omsorg, og som kanskje vil være som et barn for resten av livet. Og med det så har jeg også lyst til å si litt om at når dere jobber i settinger der dere får foreldre som er i, eller har vært i, prosesser med barnet sitt, så er jo vi helsepersonell veldig opptatt av, altså vi blir opptatt av, sånn som jeg sa innledningsvis, det med å følge med på barnet. Sånn som jeg som jobber i spisetid, vi blir opptatt av hvor mye spiser barnet, har barnet kastet opp, hvor mye kastet barnet opp, sant? Er barnet forstoppet? Er det, når bæsja barnet ditt sist? Masse sånne ting som kanskje andre foreldre ikke er så opptatt av. Og når de begynner i barnehage, kommer tilbake til barnehage, så er det uvanlig da at foreldrene fortsatt kan være litt i det sporet på å være bekymret. Vil at du skal følge med på ting, vil at du skal skrive ned ting, sende meldinger, ringe oftere enn det kanskje andre foreldre gjør. Og da vil jeg at dere skal vite at, husk på at jeg prøver å si at vi på sykehuset har på en måte sosialisert dem inn i å være opptatt av det her. Og det er ikke bare å skru av en sånn bryter. Det kan ta tid. Og jeg vet at mange foreldre da sier at jeg er så redd for å bli sett på som hun som er overbeskyttende, eller er hun mammaen som hele tiden spør om ting, er opptatt av ting som kanskje noen vil tenke veldig på sånn detaljnivå. Nå tenker jeg det er litt sånn viktig å huske på hvor det her kommer fra. Og ha forståelse, og heller snakke om det. Vær åpen på det. Hvis dere tenker at det er mye, så tenker jeg at det tåler foreldre å høre, at man kan ha en forståelse, men også gyldiggjøre og anerkjenne at det er ikke så rart at det er sånn for dere. At det vil ta tid for dere å vende dere på og stole på at vi tar like godt vare på ungen dere som det dere har gjort. Så husk det at det bondet og de opplevelsene og det at man har vært sammen med ungen sin kanskje for en del da, som ikke har kanskje fått startet barnehagen eller har vært bort fra barnehagen over lengre tid, at man som forelder kjenner på liksom, at det er en stor ting å gi fra seg det ansvaret til noen andre. Da skal vi inn i denne modellen. Og det er jo, som jeg sa innledningsvis, det heter jo Ports of Entry da, til Samerhoff, som er den engelske versjonen, og så har vi prøvd å oversette litt da, til norske ord. Og i mitt felt så kanskje, kaller vi det kanskje de tre R-ene, for at det er tre R-er som beskrives. Og det her handler jo om at når vi skal hjelpe noen, og når vi skal tenke på hva blir det viktigste å gjøre for denne familien nå, så kan det være mange ting som roper imot oss. Det er mange ting som trengs fokus på. Og det er liksom, det kan jo være alt fra økonomi, det kan være alt fra at man medisiner, alt fra
hvem skal man hjelpe til med i forhold til familien, hvem skal man prioritere og støtte. Så som hjelpere og de som skal planlegge et nettverk og en slags hva man kan si da, altså et støtteapparat da, rundt familien, det er ikke bestandig så enkelt. Og da i hvert fall, er jeg glad i å tenke og bruke de her tre R-ene da. Og da kan man jo tenke på venstresiden så ser dere jo det at det står remediere. Og da er vi litt på det at det kan jo være et enkelt eksempel på at barnet har en sykdom, og så finnes det en medisin. Så man kan tenke at hvis det barnet her får den medisinen, så vil barnet bli seg selv igjen, eller barnet vil kunne fungere bedre. Og det i seg selv vil være en stor lettelse, og vil være et utrolig viktig tiltak opp mot hele systemet. Sånn at noen ganger så er det vi, det første vi gjør, og ofte på sykehus, så gjør vi jo ting parallelt. Men det at man finner ut hva det er som feiler barnet, og det kan jo også ta lang tid for å finne den riktige medisin, og det å leve med at noen ting kan man heller ikke gi medisiner til, men man kan kanskje gi lindring, som kan gi barnet en bedre funksjon. Så er vi over i det som jeg kanskje har mest erfaring med, og som jeg tenker er kanskje viktig for mange av dere også, det er det med å redefinere. Fordi at når man får et barn, og det her kan jo være allerede fra barnet inni magen, ikke sant? At man får beskjed kanskje om at det er noe med barnet, og at man kan allerede da begynne å tenke på hvem er barnet, hvordan ser barnet ut. Jeg har jo hatt foreldre som har beskrevet at de har vært at de har hatt en oppfatning hvordan babyen ser ut, og så kommer babyen ut, og så er babyen ganske mye mer annerledes. Et eksempel kan jo være premature barn, sant? At man, kanskje har man kommet så langt at man har sett for seg, eller begynt å tenke på hvordan babyen vil være når den er født. Kanskje sett på babybildet av seg selv. Og så er barnet helt annerledes. Mye mindre, for eksempel. Så det kan jo være et sånn konkret eksempel på at man da må jobbe litt med forståelsen av at det her er også en baby, og hva man kan gjøre med en så liten baby. Og en del foreldre kan jo beskrive at det å få et sykt barn, at barnet kanskje blir annerledes på grunn av sykdommen, en del blir operert, eller barnet er liksom ikke sånn som det var før, eller barnet er ikke sånn som man har sett for seg, så kan det være en slags sorgprosess for en del. Og da kan det være at vi hjelper og er litt ivrig og litt kjapp på at vi forholder oss til barnet sånn som barnet er, men så trenger foreldrene lengre tid. Så det føler jeg ofte er en litt del av min jobb, at vi kan ha det som et tema, at det kanskje ikke er så rart at det her tar tid å vende seg på. Og at den sorgprosessen kanskje også går litt i bølgedaler etter hvert som barnet vokser opp, og man blir klar over hva kanskje barnet går glipp av, hva barnet ikke kan være med på, begrensningene. Og det er også sånne ting som mange foreldre tenker på ganske tidlig. De er veldig opptatt av hva som vil skje fremover. Hvordan kan dette påvirke barnet min sitt utvikling? Så det å være liksom i det landskapet på å jobbe med redefinering, jobbe med å hjelpe foreldrene på sporet av det her barnet. Et eksempel på det kan jo være et forskningsprosjekt som jeg har vært med på i forhold til barn med risiko for CP. Der det fokuset og jobben min var å jobbe med samspill og det å ha gode aktiviteter sammen med babyene. Og da er det jo det at veldig mange foreldre har gode omsorgsferdigheter, og de har egentlig kreativitet og vet hvordan det er å være foreldre. Noen har jo foreldre fra før også, ikke sant? Nei, foreldre fra før, ja. Søsken fra før. Og har da erfaring fra det å være foreldre, men så kan ting være ukjent annerledes, fordi at barnet kanskje reagerer på en annen måte, ikke tåler like mye. Og da er det
så viktig da med den her redefineringen at vi da tilpasser den de egenskapene og det foreldrene allerede har i seg til det her barnet. Det kan handle om tempo. Det kan handle om at noen at barnet må ha ting i, mer i bevegelser enn det verbale. At noen må ha mye nærkontakt, kanskje noen barn ikke klarer helt nærkontakt, men man kan ha kontakt på andre måter. Så det tror jeg mye av min erfaring gjennom det her jobben, da, at det er så tilfredsstillende når vi klarer på en måte å connecte igjen, og koble på sporet igjen, foreldre og barn. Og så er det jo da noen foreldre som trenger mer hjelp. Og da er vi mer over i reskolere. Da er vi mer over i den gata der vi må jobbe konkret med å hjelpe dem, for eksempel med samspillet. Da kan det hende at vi må gi dem kunnskap. Det kan hende at de må jobbe med egne ting for å komme forbi, at det er noe de selv strever med som gjør det vanskelig i møte med barnet sitt. Og at vi kanskje konkret, sånn som der jeg jobber, så kan jeg at vi ser litt på video sammen, og at vi hjelper dem liksom til å koble seg på og bli bedre på. Jeg prøver å si at det å få til et samspill er som å danse, og det å koble seg på det her barnet og få hjelp til å tolke og få hjelp til å se og forstå hva barnet trenger. Så det kan jo hende at dere i den jobben dere har noen ganger står i sånne dilemmaer, at dere må på en måte finne ut hvordan kan jeg være mest til hjelp for det her barnet og den her familien. Og da kan kanskje det perspektivet her være nyttig. Det er da knyttet opp mot de tre ærene, så er det da noe som kalles for transaksjonsprosessen, og det handler jo litt om veldig mye av det jeg snakker om nå, at ting henger sammen. Men vi er jo ofte ute etter å finne årsak og virkning. Vi forskere er jo veldig interessert i det. Men når det gjelder samspill, og når det gjelder kommunikasjon mellom barn og foreldre, så er det jo, kan ikke vi på en måte si det ene og det andre, det er det at barnet bringer med seg det den er, på godt og vondt. Foreldrene bringer med seg det de har med seg, og så er det et møte mellom dem. Og da kan du si at vi kan ha transaksjonsprosesser som kan bli vanskelig, fordi at noe i barnet kan forsterke og gjøre foreldre for eksempel usikre i sin foreldrerolle, som kan gjøre at de da kanskje tar mindre på barnet sitt, eller gir barnet over til noen andre, eller kjenner på at dette er vanskelig, som kan gjøre at barnet kanskje ikke får den støtten som det barnet trenger, som igjen kan påvirke foreldrene. Så ser her i modellen at det går litt sånn frem og tilbake. Og det her kan jo høres ganske sånn pessimistisk ut, men man kan også snu det her over til å tenke at det er så utrolig viktig at vi på mange nivåer her også kan komme inn med hjelp. Vi kan snu sånne transaksjonsprosesser ved noen gang ganske enkle tiltak. Det er jo på en måte, for eksempel da på nyfødt intensiv, når jeg er der og jobber, så det er jo på en måte hjelpe foreldre til å tørre å ta på barna sine, tørre å bruke stemmen sin, snakke til dem, bli kjent med dem, selv om de er pitte små. Det er jo at de skal på en måte vite at mamma og pappa lukta, mamma og pappa stemmen er utrolig viktig. At de også har betydning for barnets utvikling og at barnet har det bra. Som da kan gjøre at de kanskje kjenner en større mestringsfølelse av at jeg har blitt mamma. Selv om det kan i en sånn situasjon føles helt uvirkelig ut. Og kanskje mye tidligere enn det de var, sant, at man snakker ofte om et fysisk svangerskap, men det er også et psykologisk svangerskap, så det å bli foreldre lenge før tida, da er man liksom midt i prosessen, og man har ikke begynt å sette for seg fødsel en gang. Så at det da kan være starten på en transaksjon som kan være litt vanskelig, men som vi vet på mange områder at vi kan hjelpe det med.
Så nå har jeg gitt dere ja, noen modeller, noen eksempler, og det er jo så mye mer av mange, så mange temaer som kunne vært beskrevet i det her webinaret. Men jeg tenker at nå har jeg gitt dere en liten pekepinn på ting. Jeg håper at noe av det jeg har snakket om her har vært nyttig for deg. Og jeg leste et dikt som en kollega av meg hengte opp på døra mi, som var veldig beskrivende for det kanskje pårørende, eller ja, kanskje en foreldre ville ha beskrevet, som heter for ikke dytt. Så hvis du synes at det å få en beskrivelse på hvordan det kan oppleves for foreldre, så kan man google det, for det var et dikt som jeg synes var veldig fint, og som jeg kan kjenne meg igjen i, og som handler litt om at vi som hjelpere også kan bli litt vel ivrige. Det kan hende at vi springer litt fortere enn dem vi skal hjelpe, at vi også må senke tempoet og tørre å være mer til stede i det som er. For vi vil jo gjerne fikse ting, vi vil jo gjerne at folk skal få det bedre. Og så er det ikke alt vi kan fikse. Det er noen typer sykdommer, noen typer skjebner som vi ikke kan gjøre noe med, men det vi kan gjøre er å være et medmenneske, være en som tåle og høre og være til stede i andre sin smerte. For der kan vi innimellom bli litt unnvikende, fordi at det er så vondt for oss å ta en del av det. Men så er det så utrolig viktig å ha noen sammen med seg som klarer å høre det, og som klarer å ta imot det. Og så er det utrolig viktig at dere som jobber som hjelpere med familier i ulike settinger, jeg klarer over hvor viktig dere er, hvor viktig jobb dere gjør, og at det også krever noe av oss. For i bunn og grunn så tenker vi at vi vil ikke at barn skal ha det vondt, vi vil ikke at barn skal ha smerte, vi vil ikke at barn skal dø. Så det å også ha ivaretagelse på sin egen psykiske og fysiske helse er utrolig viktig. For at vi skal kunne være gode hjelpere, så er vi også nødt til å ta vare på oss selv. Så med det så ønsker jeg dere en fortsatt fin dag, og jeg sier tusen takk for oppmerksomhet.